Droga, kjært barn har mange navn. Some love them, some hate them. Og når du 14 år, ikke noe du tenker på. Ikke før lærerne begynner å snakke om det. Og når lærerne begynner å snakke om det, begynner foreldrene å snakke om det. Og når foreldrene begynner å snakke om det, da blir det jævlig mye pes. Hashis, det er gateway dope, det er det du begynner med. Kjennetegn, store pupiller. Du blir ikke fin av heroin. Du kan bli slank bare. Bli for slank, Tor. Ja, det er noe som er for slank også. Kjennetegn, store pupiller. Og alle disse kampanjene mot narkotika gjorde at hjemmesituasjonen ble litt intens. Hvor er Jönis? Hvor er Jate? Obbe! Obbe nå! Det her. Hæ? Dere tror jeg fikk ikke hva er det her? Narkotriks? Hvem er det som gjør den? Abu, se. Kom tilbake, ta. Hva? Se bitt ut. Se bitt. Abu, det er vår pes. Pes? Godteri. Men ingen narkotriks? Ingen? Ok, men dere må huske, narkotriks, ikke bra. Ok? Se for dere. En black mamba som alltid suffer, ok? I denne perioden vekte fatteren oss mye, for alt kunne være drugs, pes, non-stop, bug, hockeypulver, skittles, push-pop, fun-dip, knott, alt! Blade-time? Du tror ikke Baba Fett hva Blade-time betyr? Alle disse rassiene gjorde at det var vanskelig å holde fokus på skolen. Så selv om jeg hadde tatt tak i skolearbeidet, var fortsatt ikke karakterene der de burde være for å sikre nålykke. Men jeg nærmet meg. Med litt flaks og mye innsats karret jeg meg til bedre karakterer. Jeg fikk til og med bedre karakterer enn Grete på naturfagsprøvet. 5 pluss, bro! Det at jeg slo Grete med pluss i naturfag ødela henne totalt. Skjønner du? Skjønner du? Det var som noe gikk i stykker inn i henne. Men i ett fag var det vanskelig å øppe gamet sitt. Norsk. 3 pluss? Hva skjer da, Thor? Altså, Jørnes, symbolikk. Det er fint det. Men det må være tilgjengelig. I hvert fall til den grad at leseren forstår hva forfatteren prøver å si. Du har et par avsnitt her som er på kanten til provoserende hjernetrim. Dette kan egentlig alle få med seg. Her har vel Jørnes egentlig gått på en smell. Det lyder som følger. Og det er derfor beltedyret ruller seg sammen som en ball. Fordi ballen er rund, og den trenger vinden for å rulle. Og så har du skrevet, tenk på det, Thor. Tenk på det. Altså, ideen var god, ok? Jeg skulle bruke fatterens jungelanekdoter for å imponere Thor med metaforer og symbolikk. Problemet var bare at jeg visste ikke helt hva metaforer og symbolikk var. Jeg skal være helt ærlig med deg, Ernest. Jeg forstår ingenting. Hæ? Ja, det var det jeg også sa når jeg leste stilen. Hæ? Så nå sto og falt slaget om Norica på norsk tentamen. Og jeg måtte få minimum 5. Samt at jeg måtte ivareta god i oppførsel, som var vanskelig fordi jeg var meg. Det er det mulig, Jørnis og Chris. Et pip til nå, så blir det anmerkning på dere begge. Ja, ikke sant? Yes, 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 senoritas. Da er anmerkning på Jørnis. Det blir sikkert moren din glad for. Jørnis, er det dere kleta? Jate, jeg får til KVC. Bro, norsk tentamen er enkelt som faen, mann. Bare skriv om Henrik Ibsen, link Per Gynt opp mot selvbedrag, og før inn sitatet «Evig eies kunde tapte». Enkel sekser, bro. Men hvem er Henrik Ibsen, egentlig? Nei, fuck it. Du velger fritekstoppgaven, og så skriver du i en eller annen stil om farene med vedbruk av drugs. Jeg mener, de antinarkotikakampanjene på skolen tar helt av for tiden, mann. Adrenalinsprøyter! Har noen adrenalinsprøyter, please! Sane! Det er bra spill, det er bra spill. Tusen takk.
Tusen takk. Og derfor, dere, tar vi ikke heroin. Se på deg. Det er ikke så dum idé, det, Aston. Bro, det er ikke en dum idé. Du snakker med fyren som acet sekser på norsk og engelsk tentamen ved å skrive om forbudt kjærlighet mellom en 40 år gammel crackhead og en nysgjerrig 15-åring fra Klyve. Ikke minst om lille Eyolf sin reise fra å eksperimentere med hasj til å suge pikk utenfor Narvesen for å ha nok penger til heroin. Jeg vet hva jeg snakker om. Kjeften på deg, jævla morapuler! Hei! Stopp! Hei! Slutt! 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 Slapp av! Ok? Han er rolig. Sånn. Herregud! Slåssing på min vakt. Jeg gidder ikke mer, altså. Nå gidder jeg ikke mer. Ta med deg tullegutten, så går vi og megler. Du blir med meg. Kom igjen, vi skal megle. Hva skjer med Kent Johnny, egentlig? Har du ikke hørt det? Hva da? Kent Johnny har blitt kastet av førstelaget, bro. Si walla. Walla! Det som skjedde var... Kent Johnny er den eneste gutten som har valgt å konfirmere seg kristelig her på Gulset. Synd for han, for nå har Gunn kastet han ut av førstelaget for drikking av altervin. Alkoholfri vin, kamuflert som Jesu blod. Hun er hard, ass! Jeg skiter om det er 9-6'en til han Billy eller nattverdsvin du har til deg. Du drekker ikke på mitt lag. Jeg har en regel, og det er at dere rører ikke alkohol. Gjør dere det, så er det rett ut av laget. Så gratulerer, Kent Johnny. Bra jobba, not. Det er ironi. En not på slutten blir det ikke bra jobba. Du har et alkoholproblem. Så du kastet ut av laget. Ha det bra. Bra jobba. Begynner å klokke, folkens. Ha det. Farvel. Men da er det plass på første laget. Ja, mann. Det er det jeg sier hele tiden. Ting fikser seg. Don Tommy har en plan. Hvorfor løper Chris om han er proff? Han vet at jeg kommer inn på første laget uansett. Det er ikke sikkert, da. Hæ? Hva faen, Shark? Back meg, Don. Bro, spørsmålet er, hvorfor vil du tilbake? Jeg vil se på dem. Jeg vet ikke, ass. Det er status, da. Man får fingret deg. Hei, Fred. Hvor mange var det du fingret på Norway Cup igjen? Bro, hva er det filmen med Morgan Freeman og Brad Pitt der de finner hod til kona hans i en boks? Seven, bro. Jeg fingret 7 jenter på Norway Cup. Ser du? Bro, selv om du faktisk får pun, jeg mener, det kan ikke være verdt det, bro. Jeg mener, se på Chris. Don hadde et poeng, jeg skal gi han det. Men logikk drev ikke denne karen, ok? Jeg var besatt av Norway Cup. Og for å komme til Norway Cup så måtte jeg naile årets siste norskstil. Og for å gjøre det så måtte jeg ifølge Don skrive om drugs. Hvor er Jonis? Hvorfor du sitter på internett for klokka 6? Jeg bare jobber med noen til skolen, abo. Så du sitter på min computer i min hus og leser om narkotrikser? Det er bare stil til i morgen. Ok, men du må fitte, Oria Yunis. Jeg er som en anaconda. Jeg er i fanne, og jeg er i treen. Ha? Jeg kan lukte med tungen min. Forstår du? Jeg er blind, men jeg ser. Jeg er overalt, Oria Yunis. Tenk på den. Ah, hvor er Jonas? Denne. Hva er den? Det er tyggis. Ah, tyggis. Bra, hvor er Jonas, bra. Men husk. Jeg er en dramatisk type, men det er ikke alltid jeg reagerer dramatisk. Sånn som nå, dette er...